Hei, Roy. Hvordan går det? Nei, det går jo fint med meg. Det går tungt med 19 da, som mange kanskje har fått med seg nå. Og når jeg sier det går fint med meg, så går det fint med meg, for jeg er født i Norge, så jeg har vunnet i lotteriet, men sliter med å betale regninger. Så noe må jo skje. Du sendte ut en, jeg skulle si pressemelding, det var vel ikke akkurat det, men en oppdatering på siden. Ja, og, som jeg jo har gjort noen ganger. Det var jo litt trist lesning da, for oss som er glad i hockey. Ja, ja, det er jo hyggelig at det er litt trist at folk har satt pris på 19. Men virkeligheten er noe en gang sånn. Jeg har jobbet 70 timer i uka, cirka, tenker jeg, i snitt, siden jeg startet for et år siden. Og når jeg da fortsatt et år etterpå ikke klarer å betale regninger, så er det klart da må jo noe skje. Mm. Sånn er det jo bare. Så nå er det, det kommer jo mye henvendelser etter det, så nå er det mye møtevirksomhet som påvirker produksjonen på 19, for så vidt, akkurat denne uka her. Noen møter som er av privat jobbkarakter, altså jobbmuligheter, og noe som er 19-relatert. Så får vi se hva som kommer ut av det. Men det kan ikke fortsette sånn som det har vært. Det går ikke, rett og slett. Hva er, hva er det best case scenario som kan komme ut av alt, all møtevirksomheten din? Hva ønsker du? Best case scenario er at jeg får en heltidsjobb som er godt betalt, som jeg synes er inspirerende og morsom. Det er det best case scenario. Det skal jo mye til for at den heltidsjobben skal være 19. Sånn det ligger an nå. For å si det sånn, i hele 2019 så har jeg fått utbetalt 40 000 netto i lønn. Så den driften her tærer litt på venner og familie, for å si det sånn. Ja, hadde det ikke vært for at jeg får lån litt her og der, så hadde det ikke gått. Nei. Men det er grenser for hvor lenge man kan holde på sånn. Så den grensen er nådd, egentlig for lengst. Ja. Så vi får se. Jeg må jo si, jeg som ikke er... det vil si enkelte vil vel kanskje hevde at jeg har en viss forbindelse til 19. Jeg har jo engasjert meg litt i det, men... jeg kan jo få lov til å si at jeg synes det er... jævlig synd, å si det rett ut. Ja. Jeg føler at norsk hockey hadde en kjempesjanse som de ikke tok. Ja, det er du som har startet magasinet, og det er du som driver det, men klubbene, forbundet, sentrale personer, her burde, altså, jeg vet ikke hva, så det er kanskje der de sitter i, og de vet ikke hva, men her. Nei, men det er ikke, altså, det er jeg som startet dette, det er jeg som skulle få dette til å lykkes, så det er jeg som har sviktet. Jo, men det er som med resten av norsk hockey, da, man må på en måte jobbe sammen. Hvis det skal fungere. Ja da, det er klart. Det går ikke an å sitte på toppen og si at vi trenger mer oppmerksomhet og ikke være villige til å bidra for å skape den oppmerksomheten. Nei, men altså, folk har jo vært villige til, altså, de har møtt utrolig mye velvilje. Men det er, norsk hockey har knappe ressurser, så det er jo begrenset hva folk kan gjøre. En ting jeg skal innrømme er at jeg hadde jo håpet at klubbledere og trenere og til og med spillere kanskje hadde tenkt at det de kan bidra med er å tipse om saker. For når jeg sitter alene og skal drifte siden og skrive saker og svare på alle henvendelser og prøve å få et betalingssystem som har vært kronglete til å funke, så tar jo det mye tid, så jeg har jo ikke tid til å ringe rundt og snakke med folk hele tiden. Det burde jeg jo hatt. Det burde jeg prioritert i større grad. Selv om jeg ikke helt vet hva jeg skulle ha ditchet, men jeg hadde håp om at det skulle komme en del tips, og det har vært blytungt. Og så kjenner jeg altså at jeg ikke engang mottar pressemeldinger fra forbundet, det er jo fryktelig irriterende, men det er like mye min feil da, som ikke maser, sant? Og der er jeg dårlig, jeg er journalist, jeg er ikke selger, jeg maser ikke på folk, jeg sendte ut en mail til klubbene før jeg startet om at tips ville bli tatt imot, og vi sikkert kommer til å være avhengig av det. Men jeg har ikke gjort noe mer enn det. Det har ikke. Så dette er mitt ansvar. Det er ikke noen andres. Jeg har gjort en for dårlig jobb med dette. Jeg har prioritert journalistikken og nedprioritert viktige ting for å få dette til opp og stå. Så
Dette er utelukkende jeg som ikke har gjort en god nok jobb, rett og slett. Jeg hører hva du sier, og det er selvfølgelig, det er jo riktig, det er ditt prosjekt. Ja, det er veldig enkelt. Men igjen da, vi er små, vi må hjelpe hverandre. Men vi hjelper ingen ved å drive og peke fingre eller noe sånt da. Nei, jo, men jeg peker, nå gir det ikke mer, nå orker jeg ikke holde det inne. Nei, jeg synes ikke det er noe vits i å peke Nei. Fingre. Alle som jobber i norsk hockey brenner for norsk hockey og gjør sitt beste. Og det er bare en som har hatt 19 som arbeidsoppgave, og det er meg. Det er veldig enkelt. Så, og klubbene har små administrasjoner, så det at de ikke tipser med saker skyldes jo ikke at de ikke ønsker det. Det skyldes jo at de har ikke ressurser til å tenke på sånt. Mange av de har jo allerede avtaler på en måte med lokalaviser som er sponsorer og sånne ting, så det, sånn er det. Det her, det er min feil at ikke 19 funker. Enkelt og greit. Beklager, men jeg hører, svaret. Jeg hører deg. Men ja, jeg synes vi hadde en sjanse her, og den lot vi gå fra oss. Og det synes jeg er en jævla skam. Ja, men det, jeg setter jo pris på det, for jeg tolker det jo dit enn at du synes journalistikken til 19 har vært annerledes og positiv for hockeyen. Og det var jo målet mitt da. At man skulle ha litt mer seriøs, grundig journalistikk rundt ishockeyen. Og det er klart, jeg kunne også, det finnes jo konflikter i norsk hockey som jeg kjenner til, som jeg ikke har rivdig og gravdig og dratt fram, som kanskje ville gitt meg flere, helt sikkert vil gitt meg flere abonnenter. Men norsk hockey er så lite, så å begynne å så splid og skape drit ved å hente ting ut i offentligheten, det tror jeg ikke norsk hockey hadde vært tjent med da. Så det har jeg latt være. Enkelt og greit. Du er for snill, Roy. Du kom ingen steder med det, eller? Nei, men det, for snill, jeg synes jeg er egoistisk da. Nå har jeg på en måte gjort det jeg hadde lyst til å gjøre. Jeg hadde lyst til å lage kvalitetsjournalistikk på, om norsk hockey, og kose meg med å skrive saker. Og nå skal jeg først si at det ikke er alt jeg gjør som er kvalitet heller, for all del. Men jeg har i hvert fall laget den journalistikken jeg ønsker å lage. Så jeg synes det har vært rent egoisme. Enkelt og greit. Og jeg snakket om best case scenario. Det hadde jo vært fint hvis noen plukket opp tråden, og da snakker vi selvfølgelig, det blir jo mediehus, da plukket opp ballene og videreført produktet. Ja. Ja. Norsk hockey fortjener jo det. Ja, vi får se, jeg skal jo møte med et par flere aktører, vi får se hva som skjer da, men akkurat nå så har jeg jo fått et jobbtilbud som jeg synes er veldig spennende, som ikke inkluderer 19. Uten at jeg vet mer om fremtiden, så er det vel en stor sjanse for at jeg ikke er involvert i 19 fremover. Men nå skal jeg ha flere møter, så plutselig så snur alt opp ned. Men ja, vi får se. Vi får se hvordan det påvirker podcasten også. Det vet vi jo heller ikke. Nei, det blir spennende å se. Det blir opp til din nye hverdag det da. Ja. Den, men jeg håper jo den kan leve videre. Hvis jeg velger å fortsette med 19 ut og fortsette med å ha trang økonomi, så er jo et alternativ å legge podcasten inn bak betalingsmuren på 19. Og det er nok mange av de som hører på dette som ikke er særlig interessert i. Så ja. Så ja. Men det ligger vel ikke an til at det skjer. Vi får se. Fremtiden er uvisst. Fremtiden er uvisst. Ja. Til Bjørn Skåre. Den kommer der. Og så er det 1-0 til Djerv etter 7-11. 3-3 3-3 Og med det, hei og velkommen til en helt ny episode av podcasten Høykølle. Jeg er Markus Sande Iversen, og ved min side sitter Roy Kvatningen.
Ja, det stemmer. Der sitter du. Ja. Jeg så depressiv nå. Dette må være tidens mest depressive start på en podcast. Det høres som vi sitter og tar en gravel. Nei, nå må du gi deg. Jeg har nettopp sagt at jeg har fått et jobbtilbud som er kjempespennende. Ja, det er det verste. Jeg virker mer depressiv enn deg over at dette ser ut til å gå mot slutten. Ja, men jeg har jo vært forberedt på dette i lang tid. Ja. Dette er jo, dette har jo vært kjent for meg lenge. Jeg er et følelsemenneske, jeg tror, og jeg er så emosjonelt engasjert i denne siden din at jeg ser på den litt som min egen, uten at jeg har noe som helst rett til å gjøre det. Nei, men det var jo meningen at den skulle bli din. Det var jo meningen at du skulle lykkes, at jeg skulle ansette. Da skulle jeg ansette deg først. Det var jo meningen. Ja. Nei, så stor interesse var det ikke ute i markedet. Folk ville ikke ha Markus. Det forstår jeg godt, egentlig. Sånn er det. Men du, vi får gå videre til lystigere saker. Ja, la oss gjøre det. Vi kan jo starte i Slovakia. Ja. I VM. Det vil si lystigere er det kanskje ikke. Norge ser ikke veldig bra ut. Nei, vi har jo hatt et tøft program i starten mot de sterkeste lagene i gruppa, og det har jo vært massiv klasseforskjell. Men situasjonen er ikke nødvendigvis helsvart, selv om man har noen helsvarte kamper. Altså, det er noen helsvarte flekker som dukker opp her og der på lerretet, men det er ikke det samme som at lerretet er helt svart. Ser vi på kampen mot Russland for eksempel, så kom jo tre av baklengsmålene fordi vi ikke hadde, etter det jeg mener, at vi hadde litt feilposisjonering i undertallspillet vårt. Stryker vi de tre målene, så er det jo 2-2. Det var vel faktisk, der Norge så ikke så halvgæren ut mot Russland. Synes det var en positiv start, egentlig. Det ble vel 27-27 i skudd der også. Ja, ja. Og så kom det et par tunge da, Tsjekkia. Vi har jo ikke fått bra keeperspill. Nei, det må være lov å si. Ja, og det, vi har jo gode keepere, men hittil i VM så har vi jo ikke fått bra keeperspill. Og det straffer seg veldig da, på det nivået her. Så det har vært et stort problem. Og så er det jo, det er mye som vi først havner under da, med 3-4-0 mot et lag som Sverige. Altså, hva kan nesten like gjerne blåse av kampen. Altså, det er jo game over. Norge får jo ikke poeng i en kamp hvor vi havner under 3-4-0 mot Sverige. Nei, men det, altså, kampen mot Sverige synes jeg var, den var litt, det var urovekkende. Ikke fordi vi taper mot Sverige, for det forventer jo alle. Det skal vi jo gjøre. Venter, ikke forventer. Unnskyld. Forvente betyr at man håper. Språkspalte med kvattningen er sponset av Peppes. Peppes pizza. Forvente betyr at man håper. Man tror og håper. Takk skal du ha, så gutten. Venter betyr at man tror. Ok. Hva sa jeg? Forvente, sa du. Hva er tema? Ja, du sa at Sverige, mange forventet tap mot og et lag man skal tap mot. Men den kampen der, altså, det er en klisjé, men det var gutter mot menn. Ja, ja. Jeg så den jo ikke da, for da satt jeg i et jobbmøte. Det kan jeg fortelle deg, det var gutter mot menn, altså. Nei, jeg skal ikke blåse ut all negativiteten min i dag, men nei, pluss at det er jo ikke, altså, ja, men jeg synes til med svenskene så nesten uinteressert ut, og likevel så bare spaserer de til en 9-1-seier. Ja. Hva som sier Kanada mot Storbritannia? Kanada vant vel 8-0 eller noe sånt, men uten å virkelig gidde. Men når vi ser Schweiz slå Italia 9-0, det interesserer meg, for da tenker jeg, Norge går ikke fra å tape 9-1, ble det mot Sverige, til å slå et lag som slår Italia 9-0. Nei, og Schweiz er mest som hauset frem som nøkkelkampen om kvartfinale. Ja, det er jo det. Altså, vi havner jo ikke over Sverige, Russland eller Tjekkia på tabellen. Nei, så men da er det bare Schweiz igjen da. Og vi taper jo den. Det ser vanskelig ut, men eller vi har kanskje tappen, eller vunnet den allerede siden siden ikke folk har vel kanskje sett kampen når de ja, hører dette. Ja, det kan fort være. Har vi gått i den. Ja. Men så vi får se, men det handler vel først og fremst om å beholde plassen. Ja. Og da det viktigste vi kan gjøre er jo å slå Italia. Ja. Ellers i VM, er det noe spesielt du har bitt deg merke i? Ja, Capo Caco har jo vært sensasjonelt bra.
han er jo et av verdens to største talenter som ikke er draftet av et NHL-lag ennå. Andre er Jack Hughes. Og jeg ser jo med litt med et lite smil om munnen på alle som nå mener at åpenbart at Kakko burde være førstevalg i draften. Det er mye som jeg sa til deg i en WhatsApp-gruppe her, recency bias. Ja, slankt frem. Det er 2-3 uker siden Jack Hughes satte en ny rekord i poengproduksjon i U18-VM. Altså, hvis du tenker på alle ishockeyspillere som har spilt U18-VM, så er det ingen som har produsert like mye som Jack Hughes. Så han er et OK-talent han også, altså. Det var Alexander Ovechkin som hadde rekorden på 31 poeng. Jack Hughes gjorde 32. Noe annet. Han har slått omtrent alle rekorder i US National Team Development Program. Og der har vi hatt spillere som Austin Matthews, Jack Eichel, Clayton Keller og så videre, Phil Kessel. Så ja. Men er det, altså, greit nok, men det er jo, det må være lov å stille spørsmål. Jeg synes du det, altså, hva er dine tanker om, er det så åpenbart at han skal gå som nummer 1? Ja, han er center, Kakko er wing. Jack Hughes har en spilleforståelse og en skøyteteknikk som er helt fenomenal, og han dominerer uten at det er fysikken som gjør at han dominerer. Kakko kommer jo i stor grad av fysikken. Han er 1,87 høy og veier 86 kilo eller noe sånt nå. Altså, han er mann. Jack Hughes er jo under 1,80. Så han briljerer jo ikke på grunn av fysikken. Når han blir sterkere, så kommer han til å... Men Kakko er, han har mer å gå på da. Han er jo 18 år og har 5 poeng på 3 kamper i en AVM. Ja, 5 mål. 5 mål, ja. Ja, ingen assist. Det er... han briljerer jo ikke i AVM på grunn av fysikken. Han er ikke noe større enn... Vi må huske på at hvis du har flere kilo, så har du kanskje hardere skudd. Altså, det er alt ved deg er voksent da. Han kommer ikke til å utvikle seg mye fysisk. Kakko er ferdig utviklet. Sant? Mm. Jack Hughes kommer jo til å utvikle seg fysisk. Så han har noe å gå på der. Så er han center. Og, ja. Nei, dette er jo de to beste spillerne. Men det er en grunn til at absolutt alle som jobber med talentspeiding, enten det er med å skrive om det eller å lage rangeringslister, alle har Jack Hughes som nummer 1 og Kakko som nummer 2. Og det er en grunn til det. Ja, men det var en grunn til at Nail Jakubov gikk som nummer 1 også. Ja, det var et dårlig draft år. Uten sammenligning for øvrig. Ja. Altså, et samlet scouting-nettverk har jo tatt feil tidligere. Dette var litt samme diskusjon da Patrick Laine skåret en del mål. Og folk begynte å lure på om ikke Laine burde bli tatt som nummer 1 i stedet for Austin Matthews. Det er kanskje en som, veldig fin sammenligning. Ja, det er vel ingen som mener det i dag. Nei. Mange kamper gikk Laine uten å score på slutten. Han skåret rett nok 17 eller 18 mål i november i fjor da, men så var det jo 8 på 60 kamper eller sånt etter det. Og han bidrar jo ikke med så mye når han ikke skårer mål. Nei, han er jo en målskårer, og that's it da. Ja. Det er riktig. Kakko er vel ikke fullt så endimensional. Han er jo en fenomenal spiller, så dette er to sykt bra spillere. Men selv om Kakko skårer 5 mål i et VM, så er ikke det ens betydende med at han er det største talentet i historien, altså. Nei, det er det ikke. Rudolf Balzer har også 5 poeng hittil i VM. Han er også en bra spiller. Mm. Men... det er hockey-VM vi snakker om, det er ikke NHL. Nei, det er riktig, nå har jo VM ikke helt samme standingen. Og så jeg satt og så på, det var vel Kanada, Storbritannia. Og så switchet jeg over på var det Boston, Carolina som startet klokka 9. Ja. Det var som å gå fra altså, en boble til en Formel 1-bil altså. Ja, ja. Det var en enorm forskjell. Det er en enorm forskjell. Det er helt sikkert. Så det er verdt å tenke over. Mm. Neida, men det blir spennende. Det, er noe, det blir vel, som du sier, Jack Hughes nummer 1, Kakko nummer 2. Mm. New York som vant. Ja. Vant den der. New York, New Jersey. New Jersey er jo ikke en del av New York. Det er jo en egen delstat. Så vil jeg si New Jersey vant, og så...
Nå mente jeg ikke at New Jersey var en del av New York, hvis det var det du insinuerte. Nei, jeg bare ville understreke overfor lytterne at vi har kontroll på det. Så der har vi altså språkspalte, geografispalte. Nå begynner det å gå på stumpene løs her. Er det noe mer du vil få ut av systemet før vi fortsetter? Nei da. Vi snakker jo om hockey, så vi har allerede fylt opp kinderegget. Er det noen andre ting fra VM? Er det noen som har krystallisert seg som favoritter? Russerne ser veldig bra ut da, men de har jo et suspekt forsvar, så jeg tror det kommer til å bli tyngre for dem når de får tøff motstand. Amerikanske laget ser veldig bra ut. Nå pleier jo tradisjonelt, eller snakker jeg ut fra hukommelse igjen da, som er en upålitelig jævel. Mitt inntrykk er at USA og Kanada ofte trenger noen kamper på å spille seg i form i mesterskap. Jeg ser på USA som favoritt egentlig. Men jeg synes svenskene ser bra ut. Fikk en par bra spillere på slutten der også, så det hadde jo vært litt gøy om de vant 3 år på rad da. Det er en prestasjon det altså. Ja. Altså, sjansen er større nå enn, vil jeg si, enn det var for 2 uker siden med, med de spillerne de har fått inn. Ja. Nå fikk de inn Landeskog og Klingberg. Landeskog hjelper til å styrke den offensive bredden. Ja. De har hatt en kjempesesong i Colorado. Ja, og Klingberg har vært fenomenal i slutspillet. Ja. Virkelig god. Og så må jeg jo ærlig innrømme at jeg synes NHL-klubbene er så konservative og gammeldagse og tjukke i huet at det hadde vært gøy om Rikard Grønborg vant VM 3 år på rad. Vi kan han ta altså den. Ikke, han er altså ikke god nok for en jobb i NHL som trener, men Ralph Kruger er det. Han har vært Grønborg trener. Grønborg er altså oppe i Schweiz. Ja, og Kruger som nå får jobben i Buffalo Sabres, han har 1 sesong bak seg som hovedtrener i Edmonton, og det gikk veldig dårlig. Og så har han vært trener for Team Europe i en sånt to ukers mesterskap, hvor de kom til finalen. Og så har han vært trener i mange, mange år for det sveitsiske landslaget da. Så han har jo altså aldri vunnet noe. Det er helt utrolig. Ja, jeg må si at at man klarer å konkludere med at han har jobbet som styreformann i fotballklubben Southampton de siste 5 årene eller noe. Ja. At man klarer å konkludere med at han er bedre egnet enn Grønborg. Han har hatt et veldig bra jobbintervju. Men er det hvordan er det mulig? Han er jo kanadier, født i Kanada. Han er teknisk sett så er han sveitser faktisk. For han fikk sveitsisk pass nå i 2019. Han hadde vel tysk kanskje før det. Men han er jo født og oppvokst i Kanada, vet du. Det er helt... Altså, jeg finner ikke ord altså. Nei, jeg synes det er vil du ansette styreformann til Southampton fotballklubb, eller vil du ha han som vant VM de siste 2 årene? Vi tar styreformann til Southampton fotballklubb. Ja, og nå skal det sies at jeg tror han kan være en veldig bra, dyktig trener for all del. Jeg har ikke noe mot Ralph Kruger, men bruker han litt som et eksempel på hvordan de tenker da. For han har 1 års erfaring som hovedtrener i NHL. Hva tenker du om uttalesene til Grønborg da, når han gikk til Schweiz? Det er bare sånn som det var. Men er det noe folk som sier det som det er, ja. Ja, men jeg tenker mer i forhold til, er det noe som kan på en måte sette aksjene hans, eller sende aksjene hans nedover i NHL? Ja, du tenker på siden han, altså han fikk jo ikke jobb nå, så hvor mye verre kan det bli? Og nå er det var mange lag som skulle ha trener også. Ja, det er mange som fortsatt er uten trener. Så han er da ekskludert fra de jobbene. Men altså, hvor mye skade kan den uttalesen gjøre når han ikke fikk jobb i NHL? Skal han bare kjøre status quo og gjøre det samme som har gjort at han ikke fikk jobb i NHL? Ja, men plutselig så kommer det en mer moderne GM inn da, som kunne tenkt seg. Ja, men en mer moderne GM stryker ikke analista bare fordi han har sagt at det var ingen klubber som ville ansette en trener uten NHL-erfaring. Jeg håper du har rett. Ja, det er ikke en veldig moderne GM i så fall. Så nei, den uttalelsen har jeg ingen problem med. Nei. Han sa det som det var. Jeg synes tvert imot den var positiv, for da satte han faktisk søkelys på akkurat det. Ja. Og nå sitter vi og diskuterer dette, og dette håper jeg de diskuterer i nordamerikanske podcaster også. Ja. Fordi, ja, for meg så blir det sånn, som i gamle dager da, hvor man tenkte at kvinner ikke egnet seg som ledere, da ekskluderte du 50% av befolkningen. Ja. Er det sånn du sikrer deg den beste ansatte?
ved å ekskludere 50% før du begynner jakten på en ansatt? Det er jo ikke det. Absolutt selvfølgelig ikke. Ikke, og det har vi jo skjønt nå. Men i NHL så ekskluderer de altså basically alle som ikke nordamerikanere. Er det sånn de får tak i den beste ansatte hver gang? Det er jo ikke det. Nei, finnes det jo folk som kan hockey utenfor Nord-Amerika. Men jeg hører på en del amerikanske podcaster, og de tenker jo på samme måte som tydeligvis lederne i klubben gjør. Veldig mange nordamerikanere i hvert fall. Ja, det gjør det. De gjør det. Du er jo helt verdiløs hvis du ikke... Ja, men de har jo et rart verdensbilde. Altså, det heter jo World Series i den nasjonale baseballligan. Det er riktig. Hvordan er det med amerikanere og pass? Dette vet du sikkert. Ja, det er... Er det noe sånn som 40-50% amerikanere som har pass? Tror jeg, hvis jeg skal gjette. Jeg har hørt tallet. USA og Kanada er basically verden, det. Ja. For halve landet. Ja, det er det. Det er det. Så... Ja, nei, jeg synes det er litt synd da. Nå kjenner ikke jeg Rikard Grønborg, men... Jeg synes jo det er spennende med unge ledere som kommuniserer og knytter et bånd til spillerne sine i stedet for den der skremselsgreia som mange gamle har gjort. Jeg håpet på en måte at Jeremy Colliton skulle være litt sånn, altså riktig nok nordamerikaner, men han kunne være litt sånn foregangsfigur for de nye tenkende trenerne. Ja. Han er jo det. Men det ser ut som det fortsatt går en grense ved landegrensene. Ja. Så, ja. Men det er deres tap det da. Absolutt. Ja, vi har jo flere trenere som har fått jobb. Jeg begynte egentlig på en artikkel om det, men jeg har ikke hatt tid til å fullføre den. Men jeg tenkte jeg skulle se på hvor mye de har vunnet, disse trenerne som har blitt ansatt nå. Todd McLellan har jo aldri vunnet noe. Nei. Ja, det vil si ikke i NHL. Han har vunnet VM som trener for Kanada. Som jo ikke i seg det selv på, det kunne, altså, hadde vi fått 5 forsøk hver, så hadde vi vunnet VM-gull med Kanada vi også. Ikke umulig. Men vi får kanskje anerkjenne det likevel da, siden vi sitter og snakker med Grønborg. Ja da. Ja, men det er forskjell på å vinne VM-gull med Sverige og vinne VM-gull med Kanada. Men det er ikke dårlig. Neida. Svensken heller. Neida. Men Kanada stiller med utelukkende NHL-spillere basically. Jeg mener det er noen college-spillere som virkelig har gjort det bra. Dave Tippett nevnes jo. Han har, så vidt jeg vet, aldri vunnet noe. Alain Vigneault er jo en dyktig trener for så vidt. Han har aldri vunnet noe. Så det var litt av team han fikk med seg. Han Vigneault. Ja. Med Mike Yeo og Michel Therrien. Mm-hmm. Ja. De har sikkert sine styrker, de. Ja, men det er ikke alltid. Du ser ikke så ofte at man tar med seg så profilerte assistenter. Det føles nesten som man liner opp erstatteren, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, men den naturlige erstatteren. Michel Therrien har jo vært ute av NHL i mange år nå og ikke fått jobb. Ja. Så han hadde vel ikke så mange valgmuligheter. Mike Yeo har jo vært assistent i mange år, og så fikk han jobb som trener i St. Louis. Mm. Nei, først Minnesota Wild. Fikk ikke til så mye der. Og så i St. Louis, og fikk ikke til noe der. Så da er det naturlig at han går tilbake til en assistentjobb. Mm. Selv om det holder da å bare ha et jobb i NHL, så får du jo ny jobb. Bob Bugner nevnes jo nå i forbindelse med nye trenerstillinger. Han hadde jo et rimelig spennende lag i Florida. Kom ikke til slutspill. Men han står sikkert over Grønborg på listen hos mange uansett. Tror du Grønborg har fått noe tilbud om assistant head coach noe sted? Ja. Det tipper jeg han takket nei til. Jeg vet ikke om han har fått konkrete tilbud, men jeg tipper at de i hvert fall har spurt. Ja. Du vil ikke være assistent her først da. Det, jeg hadde sett på det som nedlatende, hvis jeg hadde vært han. Ja, klart, når du er verdensmester 2 år på rass. Ja, skal du gå og være assistent til noen? Assistenten til en som aldri har vunnet. Ja. Som ble kjeppjaget ut av den forrige klubben sin, sikkert. Ja. Ja. Nei. Sånn er NHL. Sånn er NHL. Har du flere temaer? Jeg har det da, vet du. Da kan vi gå til en litt glare historie. Nå er vi, i dag er vi sure. Generelt sure. Mats Zuccarello. Ja. Han spilte seg, og han var jo fantastisk de kampene han rakk å få med seg for Dallas. Mektig imponerende å gjøre 11 poeng på 13 kamper når du ikke er frisk. Ja, han måtte også fryse ned armen mellom kampene, og
ta smertestillende sprøyter flere ganger om dagen på kampdager. Hadde ikke styrke i dueller på vann, i vante ja, og sånne ting. Ja, det er mektig imponerende. Men vi så jo glimt av hva han kan gjøre når han får spille med medspillere som er gode da. Absolutt. Og det var jo flere i Dallas som var gode enn Jamie Benn og Alexander Radulov. Rupi Hintz har jo vist seg å bli en fantastisk god ishockeyspiller. Det er så deilig når du sier det, for i den ene fantasiligaen vår så har jeg Rupi Hintz. Men du snakker jo du sier jo stadig hva du ikke har noe å bjude på. Men Rupi Hintz har du snakket opp i tre podcaster på Rano. Han er potential, helt nydelig. Han er på tradeblock. Han er en nydelig spiller. Han er interessert i. Så der kan vi snakke. Ja, for der har Dallas funnet sin nummer to center. Ja, det ser sånn ut altså. Mm. Og Klingberg var veldig god, synes jeg. Han var ikke så svagt defensivt som jeg hadde sett for meg tidligere. Og minst like god offensivt som jeg hadde sett for meg. Mm. Og Heiskanen er jo en kommende stjerne. Wow. Og Esa Lindell, fantastisk bra bek. Mm. Så de har en del ting på plass i Dallas. Mm. Det blir spennende å se om Sukka blir en del av det da. Jim Neal har vel sagt at de ønsker han, var han ikke det? Ja, Nick Kyprios har også sagt at han er sikker på at Zuccarello blir værende i Dallas. Og det sier han jo ikke uten at han har litt føling med at både klubb og spiller har interesse av det. Og vi vet jo at Zuccarello er interessert i det. Han har vel nevnt det før, han trenger bare litt kjærlighet, så, så biter han på. Ikke sant? Så jeg har jo en artikkel på 19 nå, hvor jeg går gjennom hva argumentene da, for Zuccarello i en lønnsforhandling. Altså, mm. hva er det agenten hans, Craig Oster, kommer til å trekke fram? Mm. Og hva vil være naturlig lønn for Zuccarello å lande på? Og der fant vi jo et veldig konkret og bra eksempel. De har jo en i klubben, Alexander Radulov, som de signet for ett år siden, to år siden. Dette er en, jeg husker ikke. Må vel ha blitt to nå, er det ikke det? Jeg lurer på det. Lurer på det. Men han hadde ganske like tall som Zuccarello. Ganske like alder. Jeg ser på det som sannsynlig at Zuccarello lander rundt 6 millioner i lønn, 6 millioner dollar. Og Dallas får jo cap space nå når Jason Spezza for eksempel. Spezza, takk skal du ha, ja. Forsvinner. Ja. De har litt plasser å fylle og litt sånt da, men det er ikke noe problem for Dallas å få på plass Zuccarello egentlig hvis de ønsker det. Det er også et nettsted som heter Evolving Hockey, som har en modell som regner ut sannsynlig lønn for free agents. Mm. Og de har også kommet frem til 6,2 millioner dollar, og mener at det er rundt 30% sannsynlighet for at det er en 4-årskontrakt, og rundt 30% sannsynlighet for en 5-årskontrakt. Men så har jo Zuccarello historisk, han er jo alt, han er for snill han nå. Ja, men nå har han jo muligheten til å vente til 1. juli da. Ja. Og da er det mange andre klubber som kommer på banen med interesse. Mm. Så den kontrakten der kan han nok få hvis han ønsker det. Mm. Jeg vet jo blant annet at Vancouver Canucks er interessert i Zuccarello. De meldte interesse. Tenk deg det, ja. Zuccarello, Pettersson, Besser. Ja. Det rekker seg det. Det er, hvor mange poeng gjør Zuccarello da? Hvis han spiller en full sesong. Nei, jeg mener jo at han bør ligge på et poeng per kamp, ja. Jeg synes han er så god, hvis han har gode medspillere. Det er vel Besser høyreving, Zucca høyreving, så en av dem må jo spille venstre. Zucca kan jo det, men så vidt jeg skjønner, så er Vancouver, ser på han som en fin spiller og får inn i garderoben og lære de unge spillerne hvordan man skal være proff, og at han passer inn stilmessig og så videre. For to år siden hadde du sagt Vancouver da, så hadde jeg blitt deprimert. Men Vancouver, det er et spennende lag. Ja, og det var mange andre klubber også som snuste på Zuccarello rundt deadline. Så det kommer ikke til å mangle på interesse hvis han går til 1. juli. Så den kontrakten på 6 mil ganger 4-5 år, den bør agenten klare å få fram. Følelse som nå, kan hende bare meg, men det føles som Zuccarello har fått litt mer enn anerkjennelsen han fortjener etter at han kom til Dallas. Mhm. Skjønner du hva jeg mener? Jeg synes det snakkes mer om han i podcaster.
Dallas uttaler seg jo stadigvæk positivt. Montgomery sier at han gjør alle bedre. Neil snakker om han hele tiden. Ja, men det er jo en konsekvens av at de kom til andre runde i slutspill, pluss at han er free agent da. Mm. Men det er fortsatt altså, kanadiske journalister. Sportsnet hadde en artikkel over de 12 mest spennende UFA-ene i sommer. Mm. Unrestricted free agent da. Suka var ikke på lista over de 12. Han var nevnt nederst som sånn honorable mentions greie. Det er bare tull. Altså, Ryan Zingo var på lista over de 12 mest spennende. Healthy scratch der flere ganger for Columbus. Så det er fortsatt mange som ikke har skjønt hvor god Zuccarello er. Men det hjalp at han leverte i en ny klubb, selvfølgelig. Mm. Så det blir en spennende, og det er jo ikke lenge til han kan... altså, nå er vi i midten av mai. 23. juni. Så kan, da begynner intervjuperioden. Så da kan alle klubbene begynne å snakke med spillere som blir free agents 1. juli. Mm. Så det er bare en drøy måned til han kan snakke med andre klubber. Så ja, men spør om overholder klubbene de der reglene der, eller foregår det samtaler som ikke når offentligheten? Jeg tipper det er litt begge deler, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg tror kanskje at den intervjuperioden har gjort det ryddere. Mm. At det var, for det er klart, før når free agency begynte 1. juli før, og spillere annonserte kontrakter ett minutt etter at vinduet åpnet. Da har de jo åpenbart snakket sammen ganske mye før det. Så jeg tipper det blir litt ryddere sånn sett nå. Vi får se. Jeg synes jo det passer fint i Dallas da, og det er et spennende lag. Ja, man får inntrykk at han trives. Dallas er fornøyd. Jeg må innrømme at jeg har blitt veldig positivt overrasket over Dallas. Altså, de lagene i vest har vi en tendens til å glemme litt her hjemme i Norge. Nå har vi jo sett en del kamper med Dallas. Ja, men det var stor forskjell på Dallas før og etter Zuccarello, altså. Det var ikke et så spennende lag før Zuccarello kom, for da hadde de bare en rekke. Jo, men si det, de presterte jo bra i perioden han var skadet, og det var ikke bare kvaliteten på isen det virker som han tok med seg. Ja, han er jo så fin å ha i garderoben. Ja. Sant? Og det er jo inspirerende for de andre spillerne, for laget blir jo bedre. Det øker sjansen til å kunne kjempe om Stanley Cup, da blir de jo mer motivert. Plutselig så har du, ser du et håp der, og så jobber du litt hardere. Hva tror du det er garantert at Horse Shit 1 og Horse Shit 2 befinner seg i Dallas neste sesong også? Eller tror du det der kan ha skapt noe? Kontrakten til Jamie Benn er umulig å røre. Mm. 9,5 millioner for en spiller som han forsvant jo i kamp 7 for eksempel. Det gjorde ikke Zuccarello, han var god i kamp 7. Så nei, den kontrakten til Jamie Benn, den får ikke Dallas flyttet på. Og Seguin går inn i første sesong med en ny kontrakt nå, som er massiv. Så de kommer til å være der i mange år fremover. Det gjør de. Og Heiskanen og Klingberg og Lindell også. Lindell er jo free agent, han kommer jo til å bli ganske dyr. Han er RFA da, så de sitter jo på eierrettighetene til han uansett. Men du er sikker av å ha et bra lag altså, når du har Ben og Radulov og Seguin, og du har de bekkene der. Og de har jo noe spennende på vei opp etter hvert også. Ja, de har jo en veldig talentfull center som heter Ty Dellandrea, som kanskje kan kjempe med plass neste sesong. Jason Dickinson blomstret jo under Jim Montgomery. Hints har vi nevnt. Jeg synes jo tredje og fjerde rekkene deres var solide, defensivt. Det er et lag som kan kjempe opp Stanley Cup neste år. Før vi nevner Ben Bishop også, synes jeg. Ja. For en sesong. Ja, og de har et par talentfulle keepere i bakhånd også. De er et stykke unna NHL fremdeles da. Men, var det Oettinger og... Jake Oettinger og Colton Point. Colton Point, ja, riktig. Da har vel ikke Colton Point hatt en sånn veldig imponerende start på sin profesjonelle karriere. Jeg tror han måtte ned i East Coast, eller ECHL. En periode, men det hender jo det med unge keeper at overgangen blir litt stor. Ja. Men ja, det blir spennende å se. Men ja, jeg er først og fremst nysgjerrig på om Zuccarello og agenten venter til 1. juli da.
blir spennende å se. Nå har han jo testet deg, så han liker seg jo. Og laget ser jo bra ut. Mm. Og kommer til å ha en sjanse til å kjempe om Stanley Cup, så... det er jo ikke noe... Ja, det er ikke noe veien for å signere med dem før 1. juli. Det, jeg vil ha stor forståelse hvis han gjør det. Absolutt. Og det kan fort være det smarteste. Jeg vil ikke bli overrasket heller. Absolutt ikke. Men da er jeg spent på lønna da. Kommer han opp i 6 mil da? Trolig ikke. Nei, jeg vet ikke. Vet ikke. Man vet jo aldri. Det er jo... Det er to personer som skal sitte foran deg. Det er Craig Oster og... Det er så rart dette, vet du. Dette er så uforståelig for oss vanlige mennesker. Altså, han får jo 40 millioner år uansett, da. Ja. Han får 5 millioner dollar, garantert. Ja, det må han jo få. Skal jeg... Det må han jo få. Det er ikke 40 millioner, jeg... Ja, men det er der agenten kommer inn, da. Ja, ja, visst, det er det. Nei, jeg hadde... Kunne du ikke sett sukka henne i forhandlinger? Nei. Han hadde signert på to, han. Og så er det jo sånn at spillerne er jo organisert i en spillerforening, og andre spillere blir jo irritert når en spiller tar lavere lønn enn han skal. Mm. For det går ut over alle, det. Mm. Det sørger for at andre klubber mener at ja, se om han offrer seg for laget, det må jo du gjøre også. Sånn at det er et kjent fenomen, det at spillere kan bli sure hvis du gir for mye rabatt til klubbene. Vi går i det hele tatt en utrolig fascinerende, spennende NHL-sommer i møte. Ja, gjør det. Det skal skje mye. Det er mange lag som må røske litt opp. Mange store UFA-er som skal signeres. Ja, vi snakket jo mye om Pittsburgh sist, så jeg tror dette kan bli en veldig aktiv sommer for NHL. Det kan bli veldig moro. Og så gleder vi oss alt til å se hva slags kontrakt Mitch Marner får. Ja. Hvordan løser Toronto. Og kommer det offersheets? Kommer det offersheets, ikke minst. Jeg må si, jeg gremmes når jeg leser journalister i Nord-Amerika som skriver at det ikke er noe vits å sende offersheet på Colton Point eller Mitch Marner, fordi Brayden Point. fordi klubbene deres uansett matcher det. Men det er jo ikke poenget. Nei, det er det. Selvfølgelig matcher de det. Poenget er jo at altså hvis du har Tampa da, Brayden Point. Hvis de får Brayden Point til 6 mil for eksempel, så kan de beholde hele laget sitt. Da vil de kunne skape dynasti. De vil kunne være det beste laget i NHL i mange år fremover. Hvis de må opp i 10 mil for Brayden Point, så går ikke det. Da mister de enten Point, eller så må de kvitte seg med noen andre spillere som er veldig gode. Og det er jo jobben til andre manager også. Altså hadde jeg vært eier av en klubb, og manageren ikke var villig til å komme med offersheet, så hadde jeg sparket manageren. For da tenker jeg manageren på seg selv, og sin egen sjanse til å få jobber som manager andre steder hvis han får sparken. For da vil han ikke fornærme noen. Tenk hvis du hadde vært GM i et NHL-lag, Roy. Fy fader, det hadde vært det kuleste NHL-laget ever. Det har blitt mye offersheet og action, i hvert fall. Det har blitt action. Nå var jo... Islanders var nevnt som et mulig lag som skulle sende et offersheet. Rangers ble nevnt her. Nå mangler de et pick, men det var vist mulig å komme rundt dette med å... Ja, du kan trade det tilbake igjen. Ja. Det blir... Og så kan de jo... avhengig av størrelsen på offersheetet da. Så kompensasjonen avhengig av det. Så det er jo mulig å komme utenom et... Om du ikke har et tredje rundevalg, så kan du eventuelt tilby høyere eller lavere lønn da. Eller trade det til deg igjen. Ja. Det blir spennende å se, men jeg vet ikke om Mitch Marner og Brayden Point er de det kommer offersheets på. Jeg vet ikke om det kommer offersheets. Men du har jo Toronto som er veldig presset, hvor du har Andreas Jonsson og Kasperi Kapanen, som du kan få langt billigere da. Og det betyr at da kanskje du kan få dem uten å gi fra deg et førstevalg. Eller i hvert fall med bare ett førstevalg. Og det vil jo svi for Toronto å miste de også. Absolutt. Så det kan bli spennende det der også. Jeg gleder meg skikkelig. Det eneste positive med at 19 ser ut til å gå ri inn i solnedgangen er at du kommer tilbake som en engasjert fantasy manager. Nå har det blitt for lett. Når jeg vinner to år på rad, da vet du at Roy Kvatningen og Sverre Krog Sundbø er opptatt med andre prosjekter. Det er jo ganske paradoksalt at jeg starter et hockeymagasin, så blir jeg skikkelig dårlig som hockeymanager, men jeg har jo ikke hatt tid. Nei. Jeg har ikke gjort de analysene jeg pleide å gjøre.
Velkommen i vår verden. Ja. Konkurrere på våre vilkår. Ja, det urettferdig, synes jeg. Jeg må ha fordeler. Nei, da har du noen siste velvalgte ord til våre kjære, kjære lyttere. Nei, skal vi... Jeg gjorde jo intervju med Andreas Martinsen da, for et par uker siden, før VM startet. Ja, det kunne hørt. Kanskje vi skal la lytterne få høre på. Jeg har jo skrevet artikkel om det, men det er jo ikke alle som har lest det. Så, noen minutter med Andreas Martinsen. Det... Snakke litt om fremtiden. Jeg synes det var veldig interessant å høre. Oppløftende å høre. Skal vi høre på han? Det gjør vi. Så sier vi takk for nå, og så høres vi neste uke. Takk for nå. Nå sitter vi på Scandic Helsfyr. Andreas Martinsen og jeg. Hvordan er det å være i Norge? Nei, det er godt å komme hjem igjen. Det er det. Og, jeg har ikke vært hjemme en uke enda, men... fått snudd døgnet og ja, fått trent litt. Det ble jo et par uker der uten noen ting. Så godt å komme i gang igjen og møte alle gutta. Og nå er det jo studiet som jeg var med sist, så det er alltid gøy å være med landslaget. Når var, ja, for det er en stund siden du var med sist. Når var det? Det var vel VM i Paris, tror jeg. Det var det siste. Ja. Det var ikke med i fjor, men det var det før der. Ja. Så... Det er en stund siden. Ja. Det er jo samme gjengen, og det er ikke så mye som er forandret. Men nå er det jo du, situasjonen din er jo litt forandret. Nå er du tobarnsfar. Yes. og det er fortsatt en lang grind å spille hockey i Nord-Amerika. Er det en selvfølge å stille opp på en måte for landslaget fremdeles? Nei, det er jo... Som før så var det vel mer et valg jeg på en måte tok for meg selv, men... Mm. Nå når man har to barn og er gift, så har vi hjemme litt mer, skulle sagt. Så det er på en måte... Jeg må snike inn litt sånn, ja, hva synes du om at jeg skal spille VM i år? Og, ja. Ja. Men så er det jo, ja, det sier jo som regel, det er opp til meg. Og, ja. Og sånn som nå, så blir jo ikke borte så alt for lenge. Og blir et par dager her, og så får jeg vært hjemme i helga, og så neste uke, og... Får vært litt hjemme før det drar igjen, så, nei, så det går fint. Nå skal barna begynne i barnehage opp Lillehammer, så, ja, ja. Fra neste uke, så da blir det jo litt lettere for hun hjemme også. Ja, så hjemme når du er i Norge, det er Lillehammer? Ja. Ja. Men da kommer vi kanskje brått inn på et annet tema vi tenkte å snakke om. Hvis de begynner i barnehage der... Skal du slå deg til ro i Norge, eller hva skjer med fremtiden? Er det for sommeren, eller? Nei, det er bare for sommeren, ja. Ja. Så det er, jeg har fått ordnet, ringt rundt hjemme, så jeg skal ikke påstå at jeg har gjort så mye, men det er jo, kona hjemme som har styret ordnet med det, sånn at de kunne få barnehageplass da, i 3 måneder nå i sommer, så ja. Når vi er hjemme. Så. Hvor gamle er barna nå? De er 2,5 og 15 måneder. Ja, ja. Så det er ikke snakk om så mye, og det er ikke så mye for språkets skyld enda, kanskje? Nei, vi eldste har gått på barnehage i Chicago, og ja. Det er jo å snakke både engelsk og norsk, og, så det er mye... Dirigere lillesøster rundt på engelsk, og no, sissy, this way, this way. Så den plukker jo opp fort, så... Men er hun stor nok til å skjønne at det er to forskjellige språk, eller går det litt sånn i hverandre? Ja, det går litt i hverandre, men hun skjønner jo sånn... Hun skjønner jo på en måte, hvis jeg sier, kan du telle til 10 på norsk, så gjør du det. Ja. Kan du telle på engelsk, så gjør du det. Så, ja. Hun skjønner mye mer enn det man tror. Ja. Hvordan har det å bli familiefar preget deg som ishockeyspiller? Og så har det forandret noe, mentalt eller otherwise? Nei, det er jo litt sånn som alle sier, at man får et litt større perspektiv, og ja, spesielt der borte hvor det er mye press og mye stress og mye tanker, og spiller dårlige kamper, og man er scratch, og man er ja, rykter om man kan bli tradet og bla bla bla, og, men uansett hvordan ting går, så kommer man hjem og de er glad for å se det, og kan man på en måte tenke på helt andre ting, og
Så det på en måte, før så var det Håkin som kom først, men nå er det jo, nå kommer den nummer to. Betyr det at du sparer deg selv for å gruble og spekulere og være engstelig i en del grad, eller? Ja, gjør jo det jo, men så er det jo også, samtidig så har man jo på en måte litt mer, når det på en måte bare var meg og samboeren min, da, så blir det jo, eller kona mi, så blir det jo litt annerledes. Da blir vi litt mer fleksible og med tanke på spesielt der borte, men, ja. Men sånn som det har vært nå, og så lenge de er så på små, de er superenkle, de har vært med på, de har vært overalt i både USA og Kanada allerede, så, ja. Det, nei, så jeg tenker så lenge de er så på små, og vi er rundt dem, og, så går det fint. Ja. Ja, for det er jo, det er selvfølgelig litt mer komplisert å bli traded, for eksempel, når du har barn, og man flytter en større familie. Ja, det er jo helt klart det. Sesongen din, det så jo lenge ut til at Rockford skulle komme til slutspill. Hva skjedde på slutten der, da? Nei, vi var vel, rakna vi litt, eller vi, når jeg kom ned der, så var vi jo, det var jo fryktelig jevnt, altså, det var jo på en måte inne i det hele sesongen, og så hadde vi jo, vi hadde et par bra win streaks der, som gjorde at vi på en måte kom oss opp og var med i sluttspillsrace hele veien, men så ja, tabba vi oss litt ut på slutten og tappte en del viktige kamper, og spesielt mot Milwaukee der, som vi hadde 11 kamper igjen, og 5 av dem var mot Milwaukee, så tappte vi 3 på rad mot dem, og da kommer litt bakpå, men vi hadde det fortsatt i våre hender, så, men det blir jo flere kamper man taper, jo tøffere blir det. Så, men det var jo litt, vi hadde jo på en måte ikke, hadde ikke helt det samme laget som vi hadde i fjor, og så da blir det sånn. Ja, og en ny trener, er det sånn i, det varierer jo fra klubb til klubb, men er det sånn i Rockford versus Chicago at spillernes fremtid bestemmer hvor de plasseres i farmelaget? Og så hvis en ung spiller som skal være en offensiv spiller på Chicago, hvis han lykkes, blir han da automatisk satt i første andre rekka for å spille powerplay, eller går det litt på hva man presterer? Jo, det er jo, sånn, det er jo begge deler, men så det er ikke noe hemmelighet at det er jo mye politikk, og det er jo mye sånn... Altså, AHL er jo først og fremst en, altså en utviklingsliga for de unge talentene, og det var jo litt det som, det var jo en del preg av det, og jeg vet jo, han treneren var jo, hadde jo vist litt frustrasjon, og han har på en måte ikke, det er ikke han som styrer laget fullt ut, han vil jo kanskje gjerne at de og de skal spille, men så får telefonen fra... Ja. Ja, høyere opp som sier at han skal spille der og han skal spille der og, ikke sant? Men sånn er det jo, og det er jo en del, og det skjønner man jo, altså, de har jo investert mye i draft picksa sine og unge spillere, og så det har jo endret seg sånn sikkert litt de siste årene, tenker jeg. Men, ja, de har vel også innført en regel i AHL om at man må ha så mange unge spillere i stallen, tror jeg? Eller jo, det er vel mer sånn med veteraner. Du kan bare ha så mange, sånn så mange veteraner. Så, men det var jo ikke noe problem for oss. Vi var jo såpass ungt lag, så vi hadde jo bare... Ja. Hadde vel akkurat... Men du nevnte frustrasjon. Gikk det på måten du ble brukt på og sånt, eller? Nei, det var ikke så mye med meg, egentlig. Men det var jo litt sånn... det var jo så mange spillere der, og ja, det var litt sånn, føltes innimellom at altså, største målet for oss i AHL var jo egentlig ikke å komme til slutspill, men å altså, komme til slutspill selvfølgelig er jo det en stor bonus, og det er jo ekstra bra for altså, når vi har så mange unge spillere som kan, det er superbra erfaring å få med seg, men så det er litt sånn den balansen der da, å finne ja, skal man satse alt på å komme til slutspill, eller skal man... Bruke unge gutta der man tenker at de... Så var det vi hadde altså, en bra mix av i fjor, da. Men, ja, manglet litt på i år, selvfølgelig, men det er jo tøft, og det var jo superjevnt, og jo, alle lag er gode. Da har jo du vært med på både VM og AHL-slutspill i fjor. Kom dere til semifinale? Ja. Hva er gunstigst for deg sånn egoistisk sett og karrieremessig? Er det å spille VM eller å spille AHL-slutspill? Det er litt vanskelig å si egentlig. Jeg føler jo at sånn, jeg har alltid sånn,
trodde på at man god nok, så får man den sjansen man fortjener. Og, men begge jo veldig bra utstillingsvinduer, men sånn, der borte så det jo det helt klart flere NHL-lag som sikkert følger med på sånn et AHL-slutspill, og jo lenger det går, selvfølgelig når det bare fire lag igjen, så, så sitter jo som regel 30, 31 eller hva det nå. Skal alltid på tribunen og følge med. Så. Men du ser jo, altså, det har jo endret seg mye i hvordan laget der borte henter inn free agents fra Europa som eldre, og, ja. Så, og altså, nivået i VM blir jo bare bedre og bedre. Og, så, så det jo sikkert et like bra utstillingsvindu det, men det jo også det jo en litt annen hockey også, så man får på en måte ikke sett helt sånn sett, men... Det ikke sånn at du tenker i sesonginspurten med Rockford at ja, det kanskje bedre å komme til VM? Du gira på slutspillet? Ja, ja, det jo helt klart. Ja. Så det jo sånn. Det var jo... vi hadde jo super morsomt i fjor, og det var synd vi ikke klarte å gå hele veien. Vi hadde jo på en måte... Vi hadde jo muligheten til å gjøre det. Så... Men det jo litt sånn man... ja, kommer man ikke til slutspill, så vet jeg da... Kan man dra hjem og være med her, og for min del så det jo, det jo kjipt der og da, selvfølgelig, men må jo bare se positivt i det. Hvordan ser fremtiden din ut i Nord-Amerika med Chicago Blackhawks, Rockford? Nei, det vanskelig å si, men altså, jeg har jo bare fått positive tilbakemeldinger, og vet du, agenten min snakket med altså, han Bowman og under sesongen mens jeg var i AHL, og da jeg ble sendt nå, de ville jo fortsatt, de sa liksom de ville jo ha meg med videre, og så på en måte for seg at jeg var en av brikkene deres da, som kan være med å være med i troppen. Så vi får egentlig bare se hva de sier nå, men altså, planen min er jo, jeg vil jo fortsatt være der. Og ja, hvis det ikke ordner seg i Chicago, så det jo 30 andre lag som... Men Jeremy Colliton, som er hovedtrener i Chicago Blackhawks nå, han hadde jo mye i Rockford i fjor, og et veldig godt forhold til, så vidt jeg har skjønt. Ja. Det må jo telle positivt. Ja, det gjør det helt klart, og han har jo på en måte sett meg fra jeg kom... når jeg ble tradet dit, og han hadde jo ikke peiling på hvem jeg var, og hva jeg liksom kunne tilføre, og så gikk jo på en måte gradene med han, og fikk jo bevist hva jeg kan tilføre, og han, jeg vet jo, han er jo veldig fornøyd med meg, og vil jo på en måte, vet jo på en måte det jeg kan bringe, tilføre det samme der oppe, så, men det jo en kabal som skal legges opp der, så det går vel mest på for min del om, ja, selvfølgelig også hva de kommer med, også det om de ser for seg at, ikke om det en plass, men i hvert fall at jeg har en, at jeg kommer på camp og er med og kjemper om en plass, så vil jeg helt klart tilbake litt. De hentet jo, i hvert fall en ting jeg synes var litt underlig i fjor da, hentet inn en som Chris Kunitz, som en gang var en veldig god spiller, men nå er 40 år cirka, tror jeg, og ikke, kanskje ikke har så mye igjen i tanken. Så det er jo, jeg tenker på en måte at det må jo være plass for deg i organisasjonen der for å kjempe om noen av de plassene. Ja, det føler jeg også. Så vi får jo bare se hva de tenker. Men jeg sitter jo med en sånn god følelse, og selv om jeg altså, ble sendt ned der og måtte ha sett ja vel, og kanskje ikke hadde de altså, poengmessige da, tallene som jeg kanskje hadde ønsket, så vet jeg at altså, jeg gjorde på en måte jobben min, og gikk jo ned der med en bra innstilling. Og. Men jeg får ikke med meg så mye detaljer som istid og sånt nå fra AHL, men spilte du powerplay og sånt? Eller spilte du sånn tredje-rekke-rolle i Rockford, fordi det er det Chicago ville at du skulle gjøre i Chicago? Ja, jeg spilte jo på en måte en sånn... Det var vel sånn første, andre, tredje, ja. Men jeg spilte jo mye. Jeg spilte jo sånn mellom 15 og 20 minutter hver kamp, og... Spilte jo ikke så mye powerplay og sånn, men det er jo litt fordi... Ja,
altså, det mye unge spillere der som ja, så kanskje du... har en mer en fremtid som powerplay-spiller enn jeg har der borte, og det jo helt greit. Og... Så poengproduksjonen din var på en måte et resultat av den rollen du var satt I? Det ikke... Ja, det blir jo litt det. Det blir jo så... det. Jo, men, du gjør ikke poeng per kamp I allvel hvis du ikke spiller flere minutter powerplay per kamp? Nei, det vanskelig det. Så, men altså, han spiller jo mye undertall og... Ja. Mm. På en måte så spiller den rollen, egentlig den rollen som jeg altså, har I NHL, da, bare mm. spiller enda mer. Mm. Hvordan synes du utviklingen din har vært de siste årene? Bare legge til en ting til der. Innemellom når jeg ser det, så synes jeg liksom, du åpenbart en NHL-spiller. Du kan liksom, dominere skift og bruke fysikken din, og på en måte, når du har troen på deg selv og du holder litt I pucken, og, så skjer det mye. Men så andre ganger så du ikke så synlig. Hvordan føler du selv at dette går? Fordi toppnivået jo veldig høyt. Ja. Nei, det jo liksom det som litt nøkkelen med å på en måte holde seg I NHL. Og det så mange bra spillere. Og jeg vet jo at jeg kan altså, ja, sånn, spille I NHL I altså, flere år fremover. Men det går mye på sånn... Det mye ting som skjer, og ja, man kan kanskje spille en 3-4 bra kamper, og så, men så går det dårlig for laget, og man blir satt ut, og så får man lite spilletid, og så det på en måte å finne en måte å, uansett hva som skjer, og klare å ha den selvtilliten, og, mm. og ja, gå ut og ja, bare ikke tenke så mye da, og spille. Så altså, jeg føler jo at det jo, altså, har en kurven går jo oppover. Jeg føler meg jo sånn, nå går jeg inn I primen, kan man jo si. Jeg husker jo debuten din for Montreal, for det var jo I Madison Square Garden. Ja. Da var jo Mark Bergevin I ekstase etterpå. Han var superfornøyd, fordi du var jo kanskje banens beste I den kampen. Det var en kjempematch. Men da var du kanskje mer fysisk, du jo sterk, men veldig snill. Jeg liker å omtale deg som den snilleste idrettsutøveren jeg har intervjuet. Men det litt sånn, det en bryter du må skru på? Fordi det, altså, du må være slemmere? Eller? Ja, det kan jo være det. Selvfølgelig. Men, og det jo sikkert noe som jeg kan, ja, som du sier, bli litt, ja, ikke være så snill da. Ja. Se om jeg finner den bryteren. Men du jo råsterk. Altså, har du møtt noen spillere som sterkere enn deg? Ja, altså, det jo mange som sterke også, selvfølgelig, men de fleste tilfellene så det jo altså, det som kommer ut som sterkest. Det du som står oppreist så, etter at begge to går 100% inn? Det som regel det. Så altså, det jo liksom det å ja, kunne bruke det I hver eneste kamp, og det det som liksom litt ja, det det som nøkkelen for meg da, og selvfølgelig sånn det jo det jo ikke sannsynlig at man skal ligge på det toppnivå altså hver kamp, men det går jo ikke på en måte ha et høyere lavnivå da uansett hva som skjer og det vet jeg at jeg kan få til så det jo men det liksom mye det går jo mest på sånn sitter mest I hodet og sånn med liksom, selvtilliten og at man føler at man har tillit også, og ja. Man tør å gå ut og spille og at man ikke tenker og at man redd for å gjøre feil og for det som regel da det ikke går helt veien at man blir litt usynlig. Men det virker som det gikk veldig bra I fjor med Colleton som kjent for å være god til å kommunisere generelt trenere I Nord-Amerika gode på kommunikasjon? Mitt inntrykk at det kanskje ligger et ganske stort forbedringspotensial der. Ja, det jo sånn, han jo en veldig sånn, en ny generasjon trener. Veldig motsatt av han Quenneville som var det. Ja. Og har ikke vært så mye med han, men de jo to helt forskjellige personer. Og, så du har jo liksom noen av de som litt den gamle skolen som på en måte hver gang de kommer inn I hallen så tar de på seg det de jo kan da, som jo verdens hyggeligste utenfor. Men det jo på en måte den fasaden og de trenere og vi spillere. Ja. Og det liksom et eller annet konkret så kan vi komme og snakke med dem, men ikke noe mer enn det.
Jeg synes jo det høres litt rart ut, fordi hvis nå kan jeg veldig lite hockey da, jeg har ikke spilt hockey selv, men hvis jeg var treneren din, så ville jeg vært opptatt av at du har det bra, og at du, alt ligger til rette for at du skal gå på isen med selvtillit og føle deg bra. Og da må jeg snakke med deg. Da må jeg liksom vite hva som skjer i livet ditt, og liksom vise, kanskje vise litt videoklipp hvor du gjør det bra, og liksom bygge det opp. Og... Nei, selvfølgelig, det det han, han kallet han er bra på, og sånn ikke bare på en måte... snakke med og bygge opp de, altså, de beste, men altså, du trenger jo og de som regel vinner kampen for det, er jo altså, hvor bra tredje og fjerde rekka gjør det. Og ja, på en måte altså, få de som spiller de rollene til å forstå hvor verdifull de er for laget, og hvor viktig altså, det er at du går ut og bare gjør altså, jobben bit etter bit, selv om det ikke dukker opp i noe matchprotokoll eller noe highlights. Eller det er, så vidt jeg vet, så er det veldig få, eller egentlig ingen, tror jeg, som vinner Stanley Cup, for eksempel, uten at det er et lag. At de har lagfølelsen, at ja. Alle er på samme side. Nei, det er jo helt klart, og spesielt der borte. Altså, det, er, ja, det er så jevnt, du ser bare slutspillet nå. Er, ja, min bracket så hadde jeg 1 av 8. Ja. Og det var den ene jeg tippet med hjertet, det var Dallas. Ja, ikke sant. Så ja, det er ganske uforutsigbart. Ja. Så nå er det sånn, bare for å fullføre der, nå er det litt venting for å se hva som skjer med kontrakt og sånt nå? Ja, det er egentlig det. Ja. Så, det er ikke så mye jeg får gjort nå, annet enn å være med her og gjøre et bra VM. Da kan vi gå over til den biten. Hvordan er det å snakke norsk i garderoben igjen, og på en måte er det litt digg og... Ja, det er det. Det er det som jeg sa tidligere, det er jo, vi er jo en kompisgjeng, alle kjenner hverandre godt, og ja, så det er jo hyggelig og, sånn, å være med, og vi har det gøy sammen, og ja, ser jo frem til det vi skal gjennom nå. Og, Men så er det jo et par viktige spillere som er borte. Nå er du med, så det hjelper jo. Zuccarello har allerede sagt at han ikke kan. Det har vel litt mye med kontraktsituasjonen hans å gjøre, uansett hvordan det går med Dallas. Patrick Thoresen er usikker på grunn av skade. Lars Haugen takker nei nå. Hva tror du, altså, hva bør Norge være, hva slags resultat i VM kan Norge være fornøyd med? Hva slags forventninger skal vi stille? Nei, altså, det er jo litt vanskelig det med forventninger. Altså, men det er en tøff gruppe, og men det er fortsatt altså, det er muligheter. Vi spiller mot lag som vi kan slå, og vi kan alltid overraske selvfølgelig, og det har vi vist før. Vi har bra målvaktspill, og powerplay sitter, og undertall sitter, og de sånn viktige segmentene i en kamp. Og 5 mot 5 så er det jo sånn. Så vi skal spille mot Russland første kampen, og det ser ut som den får med et rimelig bra lag, så er det jeg er ikke så langt unna sånn i 5 mot 5-spill, og spiller vi sammen som et lag og spiller bra defensivt, så kan man jo alltid også være med og holde jevnt så lenge som mulig, og da vet man det aldri. De kommer vel fra ganske mange forskjellige spillesystemer inn til VM, de russerne, mens her så er det kanskje mer kjent for alle på det norske laget. Så det er jo på en måte litt det som er styrken vår, og som vi har vist da tidligere når vi har kommet til kvartfinale og gjort det bra i mesterskap. At, alle er på, alle spiller sammen og spiller for hverandre. Og, vi er liksom ikke redde for å gå ut og tørre å spille mot de store nasjonene. Og vi er sterke i de skjebnekampene som er viktige. Og det blir jo bare viktigere og viktigere nå som det blir. Det blir jo bare jevnere og jevnere. Bør man stille forventningen til kvartfinale, eller bør man være fornøyd hvis man holder plassen? Ja, det er liksom vanskelig å si. Men vi er alltid fornøyd så lenge vi holder oss oppe, selvfølgelig, men man må jo sette seg noen mål, og, og kvartfinale er jo
burde jo alltid være innenfor rekkevidde. Vi har jo klart det før, og selv om det er tøft, så har vi har jo mange gode spillere. Og kan slå alle. Ja, man kan det. Det er ikke så lenge siden Norge nesten kom til semifinalen. Jeg husker ikke hvem det var mot. Det var en kvartfinale som Norge hang veldig bra med i. Tar jeg feil da? Det var... Men jeg husker det var på 17. mai en gang. Det var, jeg husker folk... Jeg prøver å tenke. Jeg husker vi spilte mot Russland i Stockholm, og så spilte vi mot Finland. Jeg har ikke dårlig kommelse, jeg burde ikke slått opp. Ja. Men man har jo mulighet. Ja, ja, ja. Det er jo altså, det er liksom det med å... En av sånn... som sier, sånn, nøkkelpunktet er jo, sånn, det er jo hodet. Og, jeg husker selv når jeg sånn, spilte, var med og spilte VM og spilte Gettligan, og man skulle ut og spille mot Canada. Man sitter jo på en måte inne i garderoben, og sånn, før kampen så har man jo, er jo nesten livredd og føler seg bitteliten. Og, ja. Som er jo det er bra spillere selvfølgelig, men vi er bra hockeylag vi også. Så det er på en måte hvis man klarer å snu litt den tankegangen og vite at hvis vi spiller, altså spiller på riktig måte og jobber hardt, så er det vanskelig for dem å ligge på riktig side, og da blir de frustrert, og så de er jo ikke de er gode, men de er ikke supermenn, så det er liksom litt den innstillingen man har innenfor for de kampene også, føler jeg. Man må tenke at det er muligheter. Ja. Hvis man ser på, jeg synes det er egentlig ganske mange tegn i internasjonal hockey de siste par årene på at konteringshockey er veldig effektivt. Stanley Cup-sluttspill i fjor, så var det, til min mening, så var det to konteringslag som kom til finalen, og det laget som vant var det som slapp å styre spillet. Ja. Washington fikk lov til å kontre i finalen også. Frisk Asker kom jo, gjorde det bra, det var mye konteringer. Så det kan jo være et godt tegn for Norge, hvis man ligger riktig defensivt og angriper raskt. Ja. Så er det, og vi vet jo det, og vi må jo sånn, regne med å spille en del sånn, i egen zone, men kan vi være gode på det, så er det, ja, det er som du sier, det er mye bra muligheter for kontringer, og så skal det bli moro det. Supert, Andreas. Takk for intervjuet. Ja, bare hyggelig.